nå har jeg kommet hjem fra New York, så jeg tenkte jeg skulle ha en innkjøpsvideo med alt jeg har kjøpt. Det blir litt mye å ta bilder av alt og lage ett innlegg, så det er lettere å ta det i en video. Jeg kan begynne med klærne jeg har kjøpt da. Jeg gidder ikke si pris, fordi jeg husker ikke hva alt koster. Men jeg kan si hvor det fra. Kjøpte den her toppen fra Forever 21. Og den her fra Forever 21. Og den her også derfra. Står Sounds Like a Personal Problem. Og så kjøpte jeg den her. Også fra Forever 21. Det er bluse med knyting der. Og så kjøpte jeg den her blusa. Så har den glidelås bak på ryggen, som går hele veien ned. Den var fra Papaya eller noe. Så kjøpte jeg denne kjolen fra Hennes & Mauritz. Hennes & Mauritz hadde egentlig ganske like priser som i Norge. Det var selvfølgelig litt billigere, men ja. Også en treningsgenser. Den var fra, jeg vet egentlig ikke hvordan man uttaler det, men Aeropostale. Aeropostale, jeg vet ikke. En skinnshorts fra Forever 21. Og så en chillebuksa fra Forever 21. Den der mesteparten er fra. Og t-skjorte. Det står You think big, you get big. Den er fra Forever 21. Så den her kjøpte jeg egentlig bare fordi den var billig på Hennes & Mauritz, men det er en topp med skinnskjørt. Den kostet bare $10, så kunne jeg jo ikke la være. Så kjøpte jeg den her genseren. Den var fra, ja, butikken heter noe på K, men jeg husker ikke hva. Og så kjøpte jeg den her fra samme butikk, en peplum-topp. Og så er det, ja, sånn. Det er glitter på den. Jeg vet ikke hvor godt dere ser. Så kjøpte jeg den her. Fra Charlotte Russey. Og den her fra samme butikk. En topp fra Forever 21. Og en til bluse fra Forever 21 med knyting nederst bak. Så kjøpte jeg en high-waist tights fra Forever 21. Og en hettegenser fra Forever 21. Den er veldig deilig stoff. Og så kjøpte jeg en sånn lang cardigan. Jeg har lenge letet etter en som sitter litt fint da. Men jeg har ikke funnet før nå. Men den er også fra Forever 21. Bare sånn grå, lang, vanlig. Også tre truse. Ikke så interessant. Den her. Jeg har en nesten helt likens med grå armer og hette. Også er det skinn her. Den kjøpte jeg på, et eller annet sånn her
sjekket en Coat Factory-greier. Den kostet bare $20. Og en natt buksetight-ting fra Aeropostale. Så en skinnjakke som kort fra en som Maurits. Og en jakketing fra en som Maurits. Den veldig deilig. Det sånn vår jakke da. Og så kjøpte jeg den her jakken, en vaffeljakke fra en som Maurits. Og så kjøpte jeg en kåpe-ting fra en som er utstendende også. Og så kjøpte jeg den her på Uniqlo. Det er en butikk som mest bare er basic, men den er sykt deilig også på. Det er sånn teddy bear-stoff. Og en BH fra Victoria's Secret. Væske fra Forever 21, tror jeg det var. Så kjøpte de her skoene fra Hennes & Mauritz. Og så kjøpte jeg egentlig bare de her skoene fra Forever 21. Men så var det sånn, de var på salg, så var det kjøp en salgsko bare, få en til, så da tok jeg den bare i svart også. Men jeg synes de grå er finest. Og så et par støvletter. Ja. Det var egentlig de klærne jeg kjøpte. Noe som var veldig greit med klærne der da, er at de har mye i størrelse 32, som er ekstra, ekstra smål, og er ganske tynn i overkroppen, så mye i 34 blir litt stort, spesielt jakka og sånn, derfor kjøpte jeg en del jakka nå. Ja. Så har jeg kjøpt en del små ting, jeg må bare zoome litt inn så dere ser. Men jeg har vært veldig flink å kjøpe ting som jeg vet jeg blir å bruke i forhold til når jeg var i Florida mot Tuva. Det er jo varmt der hele året, så de selger for det meste sommerklær, og jeg har sikkert ikke brukt halvparten av det jeg kjøpte der. Noe som er utrolig kjipt, å bruke masse penger på ting man ikke blir å bruke. Men jeg er veldig fornøyd med alt jeg har kjøpt nå. Og jeg har kjøpt mye basic ting som jeg kan bruke til hverdags og sånn. Kjøpte sminkeservietta på Forever 21, og der kjøpte jeg også den her. Jeg bruker å kjøpe mye sånne små drit, og så vet jeg egentlig ikke hva jeg skal bruke det til. Bare kjøpe det, for jeg synes det er fint. Så finner jeg ut, liksom, når jeg kommer hjem, hva jeg skal bruke det til. Og de her to fra samme butikk, da tenkte jeg å bruke den ene til å sminke den i, og den andre til å sminke kosten i. For det blir så, det er så vanskelig å lete når man skal finne de små tingene i sminken, og så lettere å holde ting rent. Så kjøpte jeg Hollywood-tape. Kanskje de fleste har hørt om dere, nei, hørt om det. Det er sånn tape hvis du for eksempel har en utringet topp som er litt løs, så kan du feste en dobbeltside-tape, så holder den seg på plass. Så slipper du å bekymre deg for at puppene dine plutselig skal vises. Og så kjøpte jeg det her. Det er klokke. Det er en klokke, og så er det 5 forskjellige reimer. Så i stedet for å kjøpe 5 klokker i forskjellige farger, så har jeg liksom 5 klokker i den her. Og jeg synes det var veldig greit. Det var ganske billig, og den kostet $23. Dollaren er ganske høy nå, den ligger på 7,7. Sist jeg var i USA, så lå den på 5,5, så det er
over 2 kroner dyrere enn siste. Og så kjøpte jeg de her to på Victoria's Secret. Det en fragrance mist og en body lotion. Og så kjøpte jeg det her. Det er sånne ringer som man har liksom, og ikke helt her nede. Det her også, det er bare litt annen type. Også et armbånd. Det skal man ha her. Også det her armbåndet med en sånn ring. Og så går det sånn lenka over her. Så var det noen vanlige armbånd. Og de her øredobben. De er dritfine farger. Jeg vet, kanskje sånn ultrafiolett farge eller noe. De her øreringene. Og så de øredobbene jeg har i. Så kjøpte jeg, ja, nå har jeg ikke sagt hvor de her tingene er fra, men det får man bare et mobillæsjel til å ha bankkort og mobilen i. Bilnøklene, ja. Souvenir, en liten bamse. Den var så søt, så jeg måtte ha den. Så har jeg kjøpt litt sminke. Da kjøpte jeg Duolim. Det må man ha. Det er det beste vippelimet da. Og så kjøpte jeg fra Wet n Wild. Det er et sånn billig merke man finner på drugstores. Det er veldig billig. Men det skal visst nok være ikke dritbra, men det skal fungere greit. Kjøpte jeg øynskygge med rosa, brun og hvit. Et pudder, og en hvit eyeliner, og en leppestift i fargen Think Pink, og en foundation i samme marke. Og så kjøpte jeg fra NYX en setting spray som skal gi et matt resultat, og en matt lip gloss i fargen Istanbul. Den er veldig fin. Og så fra NYC, det er også et billigmerke på drugstores, kjøpte en liquid eyeliner og en primer. Og fra CoverGirl, en leppestift i litt sånn fersken farge, den er utrolig fin. Er den på meg nå? Eller jeg har blandet to da, men. Og en lip liner fra Rimmel. Og så Sexy Mother Pucker fra Soap & Glory, det skal være sånn lip plumper. Og en neglelakk fra Forever 21. Den er dritfin. Rosa. Glitterneglelakk. Normalt så bruker neglelakk å være sånn store glitter, men den her er bittesmå glitter. Ja, nå ikke ser jeg ikke. Ja, det var det jeg kjøpt i New York. Jeg hadde en veldig fin tur, men det ble mye shopping. Det var liksom som hvis vi dro en dag for å se på monument, eller hva man kaller det, så man går jo ute hele tiden, så går man forbi butikker, så ser man bare sånn, oi, da vil jeg inn, så må man gå inn. Så det ender opp med at man kjøper noe hver dag, eller i hvert fall for min del. Så jeg ble litt lei til slutt av å shoppe, men det er så mye mer å velge i New York, for eksempel på en som Maurits, bare man ser hvor mye mer de har der enn vi har hjemme. Og det er litt artig å kunne kjøpe ting som ikke alle andre har også. Så det blir bra.
Nå synes jeg det var sykt kleint å lage videoblogg. Jeg husker ikke sist jeg lagde videoblogg. Det er sikkert over et halvt år siden. Så. Ha det. Ha det.